Hei folkens, da skal jeg prate litt at det er litt biltrafikk langs veien her. Jeg må ta noen pauser innimellom. Men jeg skal prate litt om sport og spill. Ikke sport, men spill. Tipping og spill. Tipping og spill er tema i dag. Ja, jeg har jo i alle år spilt på forskjellige pengespill. Jeg har aldri vært noen storspiller. Men jeg har spilt litt hver uke, og den siste drøye året så har jeg spilt på litt mer enn det jeg har brukt på gjort de siste årene, for å si det sånn. I utgangspunktet så er det lotto jeg har spilt på hele tiden. For noen år siden så spilte jeg på ekstra også, men det kuttet jeg ut etter at foreldrene mine døde, for det var de som var med og sponset litt ekstra av spillingen min. Men ekstra den har kuttet ut, nå er det lotto som gjelder. Jeg har et 8-rekkersystem med lotto som har gått helt siden 1987, samme rekka siden 1987. Og en gang har det gått i den forholdsvis stiger gevinst, den var i 2003. Da vant jeg 211 000, ikke 211, men 111 000 vant jeg da. Da hadde jeg 6 av tillegg to ganger. Så da vant jeg 111 000, så det var litt moro. Nå for tiden så går det i samme lotto-rekka som før. Den vil jeg ikke kutte ut, den kommer til å spille helt den dagen jeg ligger i grava, for å si det sånn. Og så har jeg begynt å spille litt på trav. Jeg spiller på V75 på lørdager. Og så spiller jeg dagens dobbel på tirsdager og søndager. Det er noe jeg har begynt med nå i vinter, sent i høst. Nei, i august-september begynte jeg med det. Men jeg gikk over til å spille to dager med dagens dobbel uka, og kun en dag med V75. Jeg har sett at jeg har spilt V75. Og eventuelt V65. Da har jeg ofte fått inn de to siste hester. Ingen av de andre, de to siste hester har jeg også ofte fått inn. Og det er nettopp derfor jeg har gått over til å spille mer dagens dobbel. Skal jeg ta litt av pause om kjenne biler? Det er mye billig. Så på grunn til det at jeg har fått inn de to siste hester flere ganger, så har jeg begynt å gå over til dagens dobbelt på tirsdager og søndager. Og så har jeg fortsatt V75 på lørdager, for det er jo den tradisjonelle V75-dagen i fra gammelt av. Så jeg spiller veldig lite da. Jeg spiller 2 kroner, 2 til 3 kroner. Hver gang på V75. På dagens dobbelt, der kan du ikke spille for mindre enn 5 kroner, så der spiller jeg for 5 kroner. Det var trav. Jeg har vunnet en gang på trav i det siste. Siste en tid jeg har spilt trav nå, og da vant jeg vel 16 kroner, tror jeg. Så det var skikkelig evigens, men det var moro bare å få inn hesta. Da skal vi gå over til et fotball. Der tipper jeg også vanlig tipping, ikke odds, men tipping. Med 12 kamper. Det er 3 ganger i uka. Det er midtukerskupong som regel går på onsdager, eventuelt torsdager. Det er lørdagskupong, og det er søndagskupong. Det er spillet for minste sum. Jeg spiller 2 enkeltrekker hver gang, det vil si 2 kroner i innsats. Der har jeg heller litt vennene hittil. Men det er moro bare å vare meg, og jeg har hatt oppi 8 rette på det meste. Jeg har enda ikke klart mer enn 8 rette. Men uansett, fotball er moro. Så lenge den slipper å se på kampen, sier jeg. Jeg sitter bare og ser på markeringen på appen, nei på Google. På Google sitter jeg og følger med på kampen. Da ser jeg skåringen tykker inn. Jeg slipper å se kampen, for det er så gøy og kjedelig. Men jeg ser skåringen som kommer inn. Og da er jeg ikke hver gang jeg følger med. Det hender jeg sav såpass lenge at kampen er ferdig når jeg står opp. Men da bare sjekker jeg på appen at nå slipper jeg. Så dette var noen ord om mitt forhold til sport og spill. Jeg skal ikke prate mer om oss som var gammelt da jeg var yngre. Da spilte jeg på V6 og Mårtips og litt sånn forskjellige smitter spiller på nå. Men nå har jeg fått vite litt om mitt forhold til sport og spill. Så da håper jeg vi høres ved en senere anledning. Ha det riktig godt så lenge, alle sammen.